Har du flere ganger prøvd at du ikke har servis nok til å fylle opp hele maskinen? Da har du mulighet for å slå på half-load. Du får utover det også andre spesialfunksjoner. Blant annet får du intensiv som vasker ved høyere trykk ved hjelp av en ekstra spylarm. Og har du bruk for at det også skal gå raskt? Da kan du bruke programmet Express 58. Da får du unnagjort oppvasken på kun 58 minutter. Som en flott detalj er denne modellen utstyrt med ProCare, som en maskinrensfunksjon. Vi anbefaler at du starter dette programmet hver 1-2 måneder for å holde maskinen ren og hygienisk. Utover det den utstyrt med 3 spylenivåer. Disse med til å gjøre oppvasken mer effektiv og gir et langt bedre resultat for oppvasken. Og så har den også en lysindikator, som lyser ned på gulvet så du kan se at maskinen i gang og ikke stopper syklusen unødvendig. Du får noen flotte detaljer og løsninger med denne modellen. Blant annet får du hot air ventilering. Denne tørkeløsningen et ventilatorsystem med økt luftsirkulasjon. Som en fin detalj kan du også justere høyden på overkurven, også selv om den full. Og dørpakninger som regel vanskelige å rengjøre, og gir en ideell grobunn for spredning av bakterier. Ved hjelp av tilsetning av antibakterielle tilsetningsstoffer i materialet i dørpakningene, skaper det en slags barriere for bakterier, og maskinen holder seg derfor bakteriefri. Og det noe du i tvil om, så sitter vi naturligvis klare til å hjelpe deg over telefonen.